Ved elveløpet under den gamle Eikabæråsen ble Oslo grunnlagt for over 900 år siden. I 1814 ble Oslo Norges hovedstad og har vært det siden. Fra bare 10.000 innbyggere for 150 år siden har folkemengden økt til omtrent 450.000 mennesker i byen vår i dag. Med andre ord, her hører mellom 13% og 14% av Norges befolkning hjemme. Her skal de leve og virke. Her skal de bygge og bo. Å skaffe nye boliger var en av de viktigste oppgavene for byen etter krigen, og i det første tiåret ble det bygd hele 33 000 leiligheter. Men ennå venter mange på noe som dette. Ennå står det et underskudd på 15 000 igjen. Og det er likevel ikke alt. Gammel bebyggelse står for fall, tæret av alder eller dømt av regulering. Og så øker behovet med nye 10 000 leiligheter. Og hele tida er byen i vekst, trutt og sikkert, år for år. Først med 700 000 innbyggere er grensa nådd. Da finnes det ingen boligtomter mer. Med boligbyggingen følger økt behov for skolebygg. I Oslos utbyggingsprogram fram til 1960 er det blant annet planlagt 20 nye folkeskoler. Hus etter hus skyter i været. Eneboliger, tomannsboliger, punkthus og blokker. Bolig Oslo brer seg mer og mer ut. Norsk industri, handel og håndverk har naturlig nok et tyngdepunkt i Oslo. Men særlig i den gamle bykjernen arbeider bedriftene ofte under mindre tidsmessige og lite rasjonelle vilkår. Så må da også bedriftene søke til byens ytterkanter for å få den plass de trenger, og produksjons- og arbeidsforhold som svarer til tidens krav. Og i ytterkantene har byen på få år totalt forandret ansikt. Helt nye bydeler er grodd opp. Lambertseter skal for eksempel fullt utbygd få et innbyggertall på over 20 000. Med andre ord, Norges sjuende største by. Og det er flere likedan, noen mindre og noen større. Vi har fått sovebyen, der kvinner og barn rår grunnen alene om dagen, mens mennene nesten bare kjenner strøket fra døgnets annen halvdel. Men her er lys og luft, grønt anlegg og natur omkring, og framfor alt gode og moderne hjem. Menneskene i boligene er heller ikke glemt. Det viser for eksempel arbeidet for å gjøre forbruksvarene lett tilgjengelig for husmødrene. Og det viser seg i omsorgen for den oppvoksende slekt. Lek i sorgløshet er barnas privilegium. Men det er ikke alltid så greit når både mor og far er på arbeid, eller andre forhold i hjemmet hindrer en naturlig livsutfoldelse. Byens nærmere 70 dagsinstitusjoner for barn er en god hjelp, foruten de tallrike parktanteplassene. Stor innsats og mange penger er også lagt i idrettsarbeidet for ungdommen. På Ekebergsletta er Skandinavias største treningsfelt. Jordal Amfi, som har vist sin store berettigelse som idrettsarena og skueplass for store arrangementer og mønstringer av forskjellig slag. Frognerbadet, i dobbelt forstand en oase for tusener osloborgere og et eldorado for våre konkurransesvømmere. Helsepleie er et mangfoldig begrep, og friluftslivet er nok ikke det minst viktige. Foruten Nordmarka står 12 000 mål til disposisjon i Østmarka og langs Oslofjordens strender, der populære utfartssteder er utbygd og sikret for framtida.
Byen vokser, og presset på kommunikasjonene øker enormt. Fra sovebyene og nabokommunene er det ofte svært problematisk med transporten til og fra arbeidsstedene. Så ender det ofte slik. Tusener fotgjengere, 50 000 motorkjøretøyer og over 160 millioner passasjerer i året med sporveisbuss, trikk og forstadsbaner. Alle skal de fram. På Drammensveien ved Skøyen passerer omkring 20 000 kjøretøyer på en vanlig dag. Arbeidet er nå godt i gang med å utvide denne vår viktigste innfartsvei langs Bestumkilen. Østbaneområdet og Vaterland er det første mange tilreisende møter i Oslo. Disse sentrale gamle byområdene når høyt opp blant de største saneringsprosjektene i byen. Storhotellet er nok tegn på utvikling i riktig spor, men det er enda et godt stykke fram. Fram til tunnelbanenett øst-vest, og sist men ikke minst, fram til den høyst påkrevde sentralbanestasjonen. Det nye, det moderne, framskrittet trenger seg lenger og lenger inn på det gamle scenemerket. Om en del år vil bebyggelsen i Vestre Vika høre historien til. Oslos forstue er dette strøket blitt kalt. Og det alle får se, bør jo helst gi det beste og mest representative inntrykk. Arne Garborgs plass, slik byplanleggerne har tenkt seg den. Men de som planlegger og regulerer og gir byen profil og ansikt, de glemmer heldigvis ikke at vi trenger å puste litt fritt av og til. Kanskje vil framtidas hovedøya lettvint gi den avkobling og glede vi trenger, fra strevet og jaget, fra asfalten og betongen. Kanskje vil vi om noen år komme dit ut landveien. Planene om bruforbindelse inn til festningsområdet har mange ivrige talsmenn i byen. Eller kanskje vil strandpromenaden, som alt er på vei til å bli virkelighet, være det vi søker til, sammen med mange av de trafikanter som nå står i kø på Drammensveien. Gammelt må vike, nytt vokser fram. Landskap forandrer ansikt, nye områder vinnes inn. Det planlegges og arbeides overalt, for Oslo er en by i vekst.